Hei sånn, og velkommen til en 15 minutters treningsøkt. Fokus I dag, det skal være mage og rygg, og vi skal holde på I 20 sekunder på, 10 sekunder pause, og så skal vi kjøre øvelser deretter. Og så, hvis det blir for tungt, så er det bare å ta seg en liten ekstra pause på 10 sekunder, men nå kjører vi I gang økta. Og første øvelse som vi skal starte med, det rett og slett, som dere skjønner, en mageøvelse, og det at vi skal ligge på magen, og vi skal holde korsryggen ned, og så skal vi kjøre beina ut og inn langs bakken. Og det skal vi gjøre I 20 skudd, og da starter vi nå. Da tar vi den ut. Neste øvelse opp og ned med beina, fortsatt korsryggen ned. Og vi starter der. Det var 20 sekund. Neste øvelse beina ut og inn, sånn her. Og vi starter nå. Fortsatt. Beina opp på den andre, og så opp og ned. Da tar vi på en side først, og vi starter der. Det var 20 sekunder. Nå det neste øvelse, helt motsatt, bare andre foten oppå I andre enden. Og da starter vi der. Det var den. Og så neste øvelse, ene foten opp, andre ned, og så drar vi den opp. Så tar vi ene siden først, og vi starter der. Så da puster vi bakken, og så starter vi. Og så, da vi ferdig med dem, nå skal vi kjøre ta på hælene. Vi skal flytte oss og gjøre sånn her. Og vi starter nå. Det var 20 sekunder. Neste øvelse. Hendene over hodet. Løft opp kroppen. Litt rann. Og vi starter nå. Det var
20. Neste øvelse. Hendene bak hodet. Opp i 90 grader og løft knærne mot albuene. Så, den som har i matte, brette, sett rumpa ned på, og så det bare å løfte rumpa, og da starter vi der. Det kommer fortsatt litt flere mageøvelser, og så skal vi over og ta noen rygg etterpå. Men først så det litt mageøvelser, og ja, et halv minutt gjør seg godt nå etter litt over 5 minutter. Men nå skal vi starte igjen, og det vi skal starte med er side-sit-ups, hvor vi skal sitte oppreist og kjøre fra side til side. Og vi starter der. Hvis du gjør det her som er så jeg bare bruker en flaske eller et bein. Det var 20. Nå skal vi sette oss over på siden rundt på dagen, og så skal vi ta beina opp, og så skal vi ta sidesitup sånn her. Og vi starter om 3, 2, 1. For den som er rakettforskere, vi skal være på andre siden. Så skal vi rakke den like an. Vi starter der. Der nede. Magen, så skal vi rakke det samme, vi skal ligge opp, så
skal vi kjøre sånn her. Sykling. Og vi starter der. Det ikke sykling, eller det spinning. På beina. Rett over bakken. Takk for at du kom, og at du skal krysse benene nedpå her. Vi starter der. Og her er det riktig at korsryggen er nede i bakken. Er det for tungt, så må du løfte benene litt rundt sånn her. Der. Og så skal vi ha et halvminuttspause. Og da, imens vi har det halvminuttspause, så legger vi oss på magen. Første øvelse er rett og slett opp den overkroppen. Vi starter der. Pause. Nå skal vi ta beina om. Da skal overkroppen være ned, og så skal vi løfte opp beina om. Og vi starter der. Sånn der vi står. Nå skal vi henge den over hodet, og så skal vi løfte igjen. Og vi starter der. Og pause. Og nå skal vi ha beina og overkroppen opp, og så skal vi ligge sånn her og sykle. Og vi starter der. Skal vi kjøre det som heter Hitlers hund? Da skal vi gå sånn her, og vi starter der. Pause, og så skal vi bytte side. Kjører vi 20 sekunder på den. Starter der. Pause. Og en av de siste øvelsene vi skal kjøre, det er planken. Da skal vi opp i planken nå. For mange er 20 sekunder i planken ganske lett. Andre er det tungt, men for dem som det er lett, så er det bare å følge med. Og for dem som det er tungt, så er det bare å gå ned på knæ. Da er vi i pause, og for dem som det er veldig lett, så kan de bare stå i pause nå. Men nå skal vi opp i pausen, skal vi stå opp i planken igjen, og vi skal ta knærne mot albuen, sånn her.
planken, og så skal vi ta beina ut til siden. Og vi starter der. Det er samme foten. Samme hele runden. Så bytter vi fot på neste. Da er det siste øvelse, og det er fortsatt planken og siste andre foten. Klar, ferdig, gå! Jeg bruker å kjøre mine styrkeøkte, og mageøkten mine bruker å være akkurat sånn. Og så er det klart at nå har ikke vært tid til å drikke underveis, men det er alltid tid til å øke litt, så jeg har gjort klart til å drikke her etterpå. Og da har jeg en smoothie, og da kan man enten velge å ha en smoothie, eller banan, litt annet hva man vil, men jeg foretrekker jo smoothie, spesielt etter jeg har trent litt, for da synes jeg det godt å få i seg noe væske, og ikke å slippe å spise noe. Så med det så tror jeg egentlig at vi skal kalle en treningsøkt, og så avslutter vi, og så håper jeg flere enn bare meg har blitt litt sliten. Og så håper jeg ikke det var for tungt, for det var for meg.